Hallan, hallan, hvem er det? Hva er det som står, man? Enjoy the episode, like og subscribe. Seriøsen skal være varm. Det er overlepende. Er det lov å spise burger her, egentlig? Skal du det? Er det lov å spise burger her? Hvis du gjør det, så er det mulig du får saus fra Leffens Lem midt i ansiktet. Jeg vil bare ha bekreftelse på det, for jeg får ikke sett den. Jeg er stiv i nakken. Jeg lå på den harde siden, den kalde siden på tempurputen min i natt, og da får jeg vondt i nakken. Jeg må egentlig ligge på den myke, men det var så varmt ute. Så jeg tok sjansen, og nå er jeg stiv i nakken. Vi steller oss en partybuss, så vi plass til flere. Nei, jeg synes det var koselig. Det var litt koselig, det var det. Men det hadde vært litt gøy med buss, vi tar fast plass til det til landet før. Satsebuss. Jeg tror ikke de har lyst til å være med på rotet vårt, skal jeg være helt ærlig. Lefen. Oi. Du som kjører nå er ikke noe for deg. Nei, det har jeg aldri sagt heller. Nei, for hun sliter med å manøvrere store ting her. Ja, ikke sant? Ikke sant? Nei, ja. Jeg er for overskjøtt i det her. High five, Lefen. Det blir sånn i stedet. Sånn, ja. High five. Nei, stedet. Jo, ja. Alle tar bussen. Nei, limon er fetere. Fekter den opp på havet? Det er satsebuss. Fekter limon opp på havet? Så er det satsebuss. Ja. Nå, feil gaffen av hodet på fikk. Det er satsebuss, hører jeg. Det er satsebuss. Hallo. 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 Jeg vet ikke om det er. Oi. Skjer det? Hva er det? Halla, halla. Ja, kjør for faen. Nå kjør vi. Nei, faen med Josefine, stakkars. Han får bort han baki, han er med den jævla gåshatten. Gås? Hva da? Se, hva er det som skjer her inn? Han sitter og gjemmer seg. Ja, det er en som sitter og gjemmer seg inn. Helvete. Hva da? Jeg har pistol, skal jeg skyte Kripos-bilen? Nei, jeg skal ikke si det! Du, Per, ut! Å faen, hvorfor er det bilen? Det er jævla bilen, Martha! Ut, det er jo crazy! Jeg kommer faen klikke. Jeg er så på bilen. Ja, det vekker du hopper. Kjør. Jeg er alle som skal være inne. What the fuck gjør jeg? Vent, vent, vent! Josefine! Ja. Da havner jeg i bilen. Nå kan du gå inn. Ta skyt, så ut av vinduet. Nå er det fart. Kjenere, mannen. Kan ikke ta en jævla getaway-kjøring i en limo. Okay. Du tok Marton drømplatsen min, altså. Skal jeg poppe dekket på denne bussen her? Ja. Jalla. Pass deg, Josefine. Du må snu bilen. Snu bilen. Yeah. Okay, jeg popper dekket på den, men... Nei. Nå må du kjøre. Kjør! Jeg har gasspedalen, det hjelper. Nei, hva faen holder du på med? Nei, jeg sa vi skulle poppe dekket på det. Jeg er drita full. Jeg kan ikke noe for det. Det er mindre gjennomtenkt enn det. Ja, jeg måtte drikke mer nå, altså. Skal vi til neste pol, da? Dra til neste pol. Skal vi opp til Trondheim? Dra til det polet der. Men faen, ga meg en cocktail. Hva hadde du drikket på du, da? Okay, skal vi til Pola her, eller skal vi til Pola langt vekk? Ja, vi må langt vekk. Du ga alle mine kontanter, de fucking Sara. Halvparten av de gikk til å fikse limon, så det... Skal du ha mer brennvin, eller? For jeger. Jeg har bare... vodka. Ja, bare vodka, ja. Altså, det beste er jo at uansett så forsvinner jo våpenet til slutt etter hvert, så... Spiller ingen rolle. Så vi kan bruke den, da? Egentlig ingen rolle. Er det metaforisk, liksom? At alt bare forsvinner? Ja. Nei, men et våpen blir ikke bare borte. Jo, Karl. Er du en av de som tror vi lever i en simulator, Josefine? Nei. Jeg synes jeg ser sånn aluminiumsfolie jeg har hatt på hodet ditt. Hun fikk litt LSD i sted, så det kan jo forklare en del. Når Josefine hører sånn at de grønne har kidnappet noen, så tenker hun på aliens. Kommer aluminiumsfolie i hatten sin. Så
ikke undervurdere ellers, da faen. Det må jo være noe med der ute, right? Nå skal jeg legge pistolen igjen. Kanskje den blir borte i rasshølet mitt, sånn som Josefin bror. Jeg lurer på om jeg detter ned takluka nå. Prøver det hvertfall. Men... Det går ikke! Hva er det som ikke går? Hva er det du driver med? Han tar seg ikke opp. Jeg får... Han må få pumping. Ja, ta av hendene da, kan jeg prøve å bære det. Nei, det blir bare tull her, altså. Jævla stor tank fra apelimo. Altså, det sa brura. Nei. Hva skjer når man sparker bensinpumpa? Nei. Forlåna den. Skjer jo ingenting, da. Fikk du det? Nei. Nei, jo. Asta, jeg skulle slå i pumpa, og du bare sto i. Du så jeg traff pumpa først, og så bare traff jeg deg. Var det bra, Leffe? Vi sprenger bensinstasjonen, bare sånn fordi det er gøy. Å nei, nei, polisen kommer komme. Gjør ikke det. Vi er jo langt bort inne her, vi hører. Fy faen, det fikk vondt, ass. Det er så mange ting man kan sprenge her. Hent han. Vi skyter han her der. Ok. Kom igjen, da. Han var full av det. Chuchu! Nei. Ja, så ble jeg overrasket. Gjør det. Gjennom. Vis at du tør det. Ja, vi måste kjøre nå. Jeg orker ikke det. Helvete! Kjør! Ja, den er grask. Hvilken vei? Ja, den er grask. Faen, jeg har noe. I handskommet. La oss. Nei, jeg skal ikke ha det. Jeg kan ta den. Hvem tok den? Ok, jeg skal ikke ha den. Jeg bare greier henne. Oi. Det er ikke noe som skjer. Vent litt, stopp her. Nei, hva skal jeg gjøre? Nei. Skal jeg gå og gi den tilbake? Hvis du skal gi meg en forbannet strengtrusa, så tar jeg frem golfklubba og banker. Meg? Og så setter jeg bilen, og så kjører jeg og går inn. Jeg vil bare ta vare på en Kai, men vi snakkes. Han var sint. Hva var det du skulle gi han? Kelechi, takk for follow. Nei, jeg skulle gi en trusa til dame hans. Så skulle jeg til å si at Leffen ga meg den. Jeg skulle gi den til deg. Det er ikke blant meg oppi det der, da. Jo. Vent da, er du med i all det jeg sa, da? Ja, jeg er det. Hva? Hva? Nei, helvete! Hvorfor har du ikke fått det vest, da? Jeg har den på innimellom. Fisk, takk skal du ha, follow. Jeg er ikke en veldig MC-person, altså. Hæ? Hva sa du? Jeg er ikke en sånn veldig MC-person, egentlig. Nei, jeg skjønner at du ikke har kjøringen på plass, i hvert fall. Nei, kunne jeg drikke en halv flaske med jeg, faen? Altså, ja. Ja, nei, eller kanskje det er lettere å kjøre motorsykkel? Jeg er mest rundt alene, egentlig. Da. Nye. Er det bra med deg på? Det går som det går. Spørsmål. Sitter du i boks her nå igjen? Jeg? Ja, du ja. Jeg tror jeg bare ser de der bleke knærne dine. Går det både å lokke den luka mellom her og baksettet sånn helt, sånn at de kan bare holde på sånn som de vil, uten at vi på en måte blir traumatisert, eller hvordan er det?
Sara, du har vært med lillegutt i flere timer. Hvordan er du ikke traumatisert? Det er ikke så ille, ok? Jeg skjønner egentlig ikke helt hva dere har imot den. Vi har ikke noe imot, vi har ikke noe imot nei, han. Nei, men hva dere ikke liker da? Han er mye mer medgjørlig når han er med deg. Ja, tydeligvis. Det er sånn som er gøy. Ok, da. Ja, vi har ikke sagt noe annet. Han er veldig ordentlig. Hva faen har du gjort av klærne mine, Carl? Du må jo spørre meg. Nå er du litt som lepen. Helvete, hva har blitt av klærne mine? Hva er det som skjer bak det her? Hva du holder på med, Carl? Jesus, har dere alle tatt dere buksa, eller er det... Ja. Nei, Carl har aldri hatt på seg noen bukser. Ja, ok. Jeg har på badershorts. Med en gang jeg fikk kompliment på den, så ville du skifte. Nei, jeg nekter ikke for det. Nei. Jeg forstår ikke at du takler det, Sara. Gjør jeg det? Neida, dere er litt underholdende til tider, det skal dere ha. Til tider?